På tide med videoene dere har etterspurt i perioden nå. Det vi skal gjøre i dag rett og slett å kjøpe hele menyen til McDonald's Norge og ete den. Forhåpentligvis på under 24 timer. Det målet her nå. Dennis Vareide prøvde seg på den saken her, og han brukte litt lengre tid og kom kanskje ikke helt i mål. Reglene jeg har satt for meg selv enkle. 24 timer til å få ned hele menyen til McDonald's Norge. Jeg inkluderer ikke drikke, altså milkshaker og juice og brus og sånne ting. Det skal være mat. Og jeg inkluderer heller ikke varianter av forskjellige typer hamburgere. Da. Tar du en McFeast, så tar du ikke en vegetar McFeast i tillegg. Den type ting. Og der det mulighet for det, skal en alltid ta den største varianten. Of course. Det er jo sett på smaken tross alt. Grovt rekna så blir det her sånn rundt 12-13 000 kalorier. Så det er et greit måltid. For en svolten vestlæning. Jeg har stykket opp sånn at vi begynner på kvelden. Og så tar vi et kveldsmåltid. Går vi og får litt skjønnhetssøvn. Og så stikker vi en tur til Mekkeren igjen. Og kjøper frokost. Og så lunsj. Og så middag. Så får vi se da om vi klarer å få ned hele menyen på den tiden. Så vi har da altså 24 timer fra den første tugga. Det er vel ingen grunn til å holde ut dette her med nå. Nå er det bare å komme seg og gå til McDonald's. Da er vi på vei til McDonald's. Og i motsetning til han Dennis, så skal jeg ikke kjøpe alt i en omgang. For da blir det jo kaldt og ekkelt. Vi får innom mye i flere omganger. Så de på McDonald's kommer til å se meg masse i løpet av den dagen her. Yes, yes. Måltid 1 består av følgende. En Happy Meal. Det var eneste måten å få tak i Happy McFish. Jeg sa jeg skulle ikke ha med noe drikke, men det skjedde jo automatisk når jeg bestilte en Happy Meal. Rap, rap. Sånn. Yes. Dette er da et greit måltid. En grei kveld, kan du si. Klokka den er der. 10. Torsdag 21. mai. Og ja, det er en Oreo som er en bakgrunn på telefonen her. Skal vi se her nå. Må bare sjekke at alt er riktig. Og da må jeg inn på bildappen min. Skal vi se. En Big Share box. Den inneholder hot wings, chicken nuggets, vegetar nuggets og chili cheese. Det her, vet jeg ikke hva det er. Det er tydeligvis en McChicken. Her har vi en filet of fish. Oppi her en Happy Fish. Happy McFish. Her har vi da en Veggie McSpice. Denne her er McChicken. Da er det der Big Chicken Salsa. Det er det, vet du. Den er god, den. Og så to ting jeg aldri har prøvd før. Salsa McWrap og Spicy McWrap. Totalt så mange kalorier. Denne boksen må jeg prøve å ta vare på. Den var jo litt søt. Ja da! Her var Happy McFish. Og så fries. Oh yes, en toy. En toy. Er dere much jelly nå? Ikke alle som får en panda. Han kan få stå der. Vi begynner gilde med et fat. Så vi ikke griser alt for mye. Og her har vi da en Happy McFish. Skål! Den var god. Jeg kan si at fisk ikke er godt. Alt McDonald's lager er godt. Godt vatten også. Blir kvitt pomfri, mens den faktisk er litt lunk igjen. Kald McDonald's pomfri, det er noe av det verste som finnes. Hva vi skal ta neste her da? Håper på fisken mens den fortsatt er varm. Den er sikkert den som er minst digg når den er begynner å bli litt kald. Forskjellen på de to fiskene her, som smaksfrøken så fint påpekte, er at den her har ost. Og den har den her tartarsaus, eller det heter jeg. Den andre hadde ketchup på seg. Hadde en salat. Fikk ikke hjemme meg. Filet og fish er jo ganske god. Da går vi for en McWrap. Det har ikke jeg smakt før. Jeg vet heller ikke hvordan jeg skal ete det greiene. I hvert fall ikke sånn. Dette er vel salsa McWrap, ja. Jeg skulle gjerne vist den til dere, men han dette ifra hverandre da. Og så har han festet seg til pappene. Der. Uansett, han ser sånn ut. No! Den har bacon, kylling,
filet og salsa og salat. Jeg tror kanskje McDonald's skal holde seg til hamburgere. Han var god på smak, men han var litt seig. Et eller annet som sitter fast i halsen. Det var den. Da har vi nok en McWrap. Skal vi prøve å åpne den skikkelig da? Så at vi ikke går på samme smell om to ganger. Så tar vi av den toppen her. Wow! Det var litt som en chicken salsa i en wrap. Kanskje det er denne her som er salsa, for den forrige var pittelitt spicy. Hvis dere så forrige ukes video, så kan dere kanskje klandre meg for at jeg ikke har helt den samme oppfatningen av spice lenger. Men da var den forrige spicy McWrap, og dette her er salsa wrap. Det er i hvert fall nok salsa på den. Nest ut da, tenker jeg får bli en vegetarburger. For all del, han ser jo digg ut, men jeg vet av erfaring at vegetar ikke er de sterke sidene til disse kjedene her. Veggie McSpice, dette. Jeg har smakt verre. Litt sånn falafelsmak. Vesentlig bedre enn den Hoff-vegetarburgeren jeg lagde til meg selv. Så får hun med litt brød i løpet av disse dagene. Spicy McWrap. Nei, Veggie McSpice. Den er faktisk gått så langt som å si at den er innenfor. Blir det en McChicken? Vet ikke hva som er spesielt med den her, men... Og kålsyrene i hvert fall. Det var ikke helt hva slags dressing som er på den. Jeg tror det er majones av et slag. Og det var masse av på den også. Når jeg tenker meg om, så er faktisk det første gang jeg har kjøpt en Happy Meal. Ja, det er en duns med majones. Til og med jeg etter ikke det. Vi sparer chicken salsa til slutt, vi. Og så går vi opp i denne share-boksen her. Og ikke share som artisten, men... For det er jo dere som lurer, han ser jo sånn ut. Masse oransje-brune ting oppi. Prøv en hot wing. Spesielt hot var ikke det. Den er jo en vegetar-nugget. Det har jeg ikke smakt før. Og det skal ikke jeg smake igjen heller. Hadde jeg bare hatt en ball med en falafel, det hadde vært 10 ganger bedre. Share-box. Det er en share-box, så smaksverket vil smake en liten vegetar-sak. Snå! Nei, syns det ikke du. Det tror jeg er en jalapeno, popperino eller noe sånt. Det er ikke mye greier, greiene her, altså. Hva som skal gjøre seg chicken wings her hot, det skjønner ikke jeg. Det finnes jo ikke spice på det. Chicken nuggets, det vet vi jo at jeg er god til å trykke på. Jeg fikk med 2 dipper til denne saken her. Så vi får dyppe den her i chili mayo. 2 nuggets igjen. Så hopper vi til neste bit. Det var... share-boksen. Lunket vatten jo. Ja, kaldt vatten. Thank you. Det ble et ganske greit måltid her likevel. Det var ganske ensformige smaker. Når vi held oss til stort sett kylling og fisk. Her har vi da en big chicken salsa. Det er jo strengt at det ikke er så veldig mye større enn en vanlig chicken salsa. Men den koster mer enn dobbelt så mye, tror jeg. Vil du ha... Nei, du heter bare bambus. Det er eukalyptus det heter. Denne kan ta litt tid. Forholdene blir litt av også når du har en sånn big chicken salsa. Jeg foretrekker en mindre salsa-versjon. Det er som sagt favorittburgeren min. Den her ble faktisk litt tørr. Det har jeg aldri opplevd med en chicken salsa før. Da har vi lært det. Liten chicken salsa er best. Når det er så masse brød og kylling, så får jeg liksom ikke nacho chips eller salsasmaken gjennomtrenges på samme måte. Så smaksbildet blir helt annerledes. Disappointed. Jeg tror det er lengst jeg har satt og togget på en chicken salsa. Hei, Pepsi. Ha det, Pepsi. Jeg tror hun er trøtt. Lalle tid nå for små puser. Og egentlig små YouTube-kanaler også. Au. Sånn.
Det var måltid nummer en. Då går vi och lägger oss. Så är det frukost imorgon. Då är det faktiskt McDonald's frukost. McBreakfast. Den ser jag lite fram till. Så vi kör oss då. God natt. Kaffe. Inte bit på planten nu. Kaffe. Skål och god morgon. Lite kaffe må till ett sånt måltid. Nu är vi kommit till fredag 22 maj. 8:30-ish. Sitter här och planlägger vad nästa måltid ska bli. Jag har misstanke om att det blir McDonald's. Oh well. Vi får väl egentligen bara köra och plocka upp, tänker jag. Medan det är fortsatt servera frukost. Detta koncept här med att äta kvällsmat, frukost, lunch och middag är ju ganska nytt för mig. Sedan jag började med livsstilen jag gör så har jag i stort sett hållit mig till ett måltid om dagen. Så det är ganska förfriskande att kunna äta måltid, så det säger i Danmark. Frukost, också känt som. Det är trots allt mitt favoritmåltid om dagen. Inte nödvändigtvis McDonald's sin frukost, men den är ganska digg den också. Det är inte så väldigt ofta du får uppleva den, för McDonald's frukost stänger ju, som sagt, ganska tidigt. Vi kan ju inte akkurat påberopa oss att vi är extremt svårt med nå, men vi får se när vi känner fram. Hej, välkommen! Hejsan! Skulle ha lite frukost dig. En McMuffin beef och ägg, en McMuffin bacon och ägg, en hash brown, en McToast med bacon, söt potato fries, en dubbel quarter pounder, en sån hoisinsalat. Ja, vi har inte fri. Är det ute så är det tomt forever eller är det bara utsålt nu? Hoisinsalaten kommer dessvärre inte tillbaka. Okej, okay, har du något annat typ salat? Nej, dessvärre. Okej, okay, men den är grejen. Då tar vi en äpplepaj istället. Det var det hela. Det var det hela. Där var det väldigt mycket. Yes, thank you. Må vi som vanlig vente. Jeg vil ikke påberope meg den verdens største, hva skal jeg si, tristhet for å bruke godt norsk over til ikke salat. Det hadde jeg ikke spesielt lyst på i utgangspunktet. For så er det sånn, vi dodged the bullet. Nå er det bare å vente på maten. Og så er det bare å gå hjem, kjøre hjem og ete med talas. Som han sier, han en pondbæren. Hohoi! En ny måte å si hei på. Uansett, nå er klokka 9:30 heter det, fredag. Vi har vært å skaffa frokost, som dere sikkert så på videoen før den her. Vi har skaffa søt potato fries, to typer McToast, en hash brown, som sagt, søt potato fries, servietter trenger vi jo. En apple pie, det blir godt, vi har ikke hatt så mye søtt hittils. En beef and egg, hva er det for noe da? Beef and egg. Ett eller annet. En dobbelt kupé og en sånn til. Det var vel det hele faktisk. Ikke det nok, sier dere sikkert. McMuffin, er det det heter? Det ser vi an. Vi begynner med friesen. Som sagt, den er som regel aldri god etter den er kald. Good old H2O til tørsten sin del. Dette her er det vi kaller en hash brown. Det er god, det. Potetkake eller noe sånt. Kanskje litt lite salt på den. Smakt før dere kommer på jobb. Jeg hadde potensielt hoppet at det skulle ta litt lengre tid før jeg måtte ete en quarter pounder igjen. Men no such luck. Vi får begynne med så her. Frokostmenyen til McDonald's består jo av disse her. Hva er det heter? Jeg er nødt til å sjekke opp altså, for jeg klikker. McMuffin heter det. Dette her er med egg og bacon. Og tydeligvis ost. Jeg skulle jo egentlig ha denne hoisinsalaten til det måltid der også. Men den har jeg visst sluttet å lage. Ikke at jeg er så forferdelig lei meg for det. Alt med egg på er ganske mektig egentlig. Her har vi en ny. Dette her er McMuffin med beef. Altså et vanlig kjøttstykke. Og egg selvfølgelig. Kaloriinnholdet på det måltid her kan vi smelte opp i det hjørnet. Ja, fint rett over en lista her. Hva er deres oppfatning av søt potet fries? Tror jeg foretrekker vanlig potet, altså.
men jeg skjønner hvorfor jeg kaller det søt potet. Har litt sånn søt ettersmak. Her er det en Humble McToast. Dette mener jeg husker faktisk var litt digg. Denne er bare kålsyrig. Det er skinkeost mellom to brød. Klassiker. Kelly kanskje ost og smørbrød, liksom. Kan hende den der quarter pounderen her blir litt heftig på slutten. En ny McToast. Denne gangen med bacon. Bason. For det er dere som uttaler C-en på den måten. Litt gulere ost i den her. Cheddar. Se på den boksen der. Det er jo dryppig og fett ut av den. Det er sunt. Dette her er det du kaller en real burger. Åh, gi meg styrke til å få den ned. Jeg pinner en kilo i seg selv. Nei, det er ikke sant. Jeg har ätit en kilos burger før. Det er bare å gå og kikke på den videoen. Det var en god burger. Den här ser jeg frem til. Men den må vi spare til det blir krise i heimen. Dobbel kupe. Let's go. Jeg var nødt til å ta en av de litt større burgerene nå til frokost. Kanskje spare alt det til middag. Det blir for heftig. Dette blir det gainsa. Hvis jeg trener alt og alt. Hvis det ikke, så eser jeg bare ut. Han er veldig god på smaken av kupen her. Han smaker liksom som en ganske diger dobbelt cheese. Cheddarost. Tomat. Ketchup heter det. Syltagurk. Oppskåren løk. Det er vel akkurat det du forventer hvis du biter inn en McDonald's-burger. Tenk at det har gått nesten 4 ut av dette her. Åh, jeg fylt i grisen. Det var litt et måltid. Den videoen bør dere sjekke ut. Akkurat passe frokost. Dette er dagsbehovet til et voksen menneske. Det er en sånn type ting som jeg ser for meg kunne vært godt med sjokolade på. Foretrekker noen vanlige fries. Sånn. Det er bare det her igjen. Det ser jo ut som en frityrstekt sånn Twinkie, hvis dere har sett det. Mange er skikkelig glad i en apple pie nå, men jeg ser ikke helt hva det fuss is about. Det har en litt sånn syrlig eplesmak, og så en annen form for kanelsaus inni. Veldig flytende fyll. Gi meg hele en donut. Heldigvis har McDonald's donuts, så det skal vi prøve senere. Kanskje til lunsj. En syrlig eplesmaken hjelper litt da. Elpe? Skulle tro at mannen i min alder kunne klare oss noe norsk bedre enn jeg gjør. Oh well. Siste bit av frokost. Om. Klokka cirka 9:50. Så da må vi gå og sette i gang forbrenningen litt. Så ses vi til neste måltid, som jeg tipper blir rundt 3, kanskje. Viktig å gå av seg litt kalorier når jeg skal ete så mye som vi skal i dag. Så det blir en liten gåtur. Ikke spesielt spennende, så den skal dere få slippe å se. Men jeg må gjennom det, dessverre. Om det er noe vi har lært av denne gåturen her, så er det at jeg hater veistøy. Jeg er glad jeg slipper å oppleve det så veldig mye. For faen, nå skal det bli penger, jeg. Og nå lukter det offisielt McDonald's i bilen her. Nå skal vi stå og hente lunsj. Så må vi lufte ut litt. Noen gang i drive-thruen til Mac-en. En del pappa-avfall her. Kanskje jeg står for masse, eller? Nå skal vi ha lunsj. Klokka er rundt 2. Er det sånn? Hei, jeg har 5 timer stilling. Ja, jeg skulle hatt en sjokoladekookie, en donut med kanel, en donut med sjokolade, altså en McFeast. Jeg skal ha en chili mayo cheese også, en dobbelt cheeseburger, en hamburger, og så McFlavor fries. Det var hele? Det var det hele. Ah, nok et måltid. Den gangen her har vi en kaneldonut, en sjokoladedonut, mer servietter, bestikk faktisk, for vi har McFlavor fries. Og så har vi en dobbelt cheese, en vanlig hamburger, en chili mayo cheese, og en McFeast. Klokka er nå 14:18. Ja, fortsatt fredag 22. mai. Og kaloriinnholdet her er bang! Så mye! Vi får kicke off med chili flavors og flavor fries før de blir kalde. For jeg har ingen mistanke om å bli kvalmende. Hvis det blir stående.
bestick. McDonald's bestick. Det här är ju sought after items. Alltså McFlavor fries är cheddar ost dip över pommes frites med jalapeno så på. Det ser det för mig kan bli kvalmande visst det är kallt då. Men det var gott. Lite mycket ost för min smak. Men den kan inte få i påsåsäck. Det här är ju middag i sig själv. Eller lunch. Det var friesen. Besticken måste vi ta vara på. Det var så pass stiligt. Och så börjar vi på en av... Här är en av de tingarna som jag tog regla på. När jag beställde hela menyn. Det är en McFeast. Och McFeasten den har 4 varianter. Du har kylling. Du har kött som är här. Du har vegetar. Jag tror faktiskt du har fisk. Vi gick för the meaty one. Since we're bros. Ser ju relativt digg ut. Och i och med att det har så många varianter av den. Så räknar jag med den populär. Jag menar testa den här. För en stund tillbaka. Och då gav jag den en ganska lav score egentligen. Puff, vad heter jag? För den är egentligen ganska god. Kör man är lite grisigt att äta. Jag tror det är det som heter McFeast saus på den. Så har du uppstyckad lök. Ketchup. Salat. Sagt tomat. Det är en hel tomat i ner. Eller en skiva tomat. Och ost. En komplett smaksupplevelse. Absolut innanför. Då tror jag vi går för det jag antar är en chili mayo cheese. Och det är väl egentligen nog så enkelt som en cheeseburger med chili mayonnaise inne. Men hur blir den där cheesen tasty? Den var ju kämpegod. Och den var heller inte kolsyr i den. Så ser den här. Bad boy. Helt grej den här. Slut om mas. Jag provar att äta. Smaksfröken som driver masan. Sitter han på lydlös så han inte pipis jävlig. Next up. Oj, det här var en real jäkel. Det här är ju en chili cheese, nej. En dubbel cheeseburgare. Det är digg det. Det här blir som en miniatyr double quarter pounder. Då spörs det om det är en lifehack. Istället för att köpa en quarter pounder. Kan köpa 2 double cheese. Yes! En ting ska sägas. Då kommer att vara glad i syltagurk. Visst du ska handla på mackan. En hamburgare igen då. Så kan vi börja på desserten. Jag tror världens rekord när jag äter sådana hamburgare som det här. Hållt ut av en youtuber som heter Notorious Bob. Tror jag. Jag är inte 100% säker men jag tror det. Och då åt han 67 sådana. I ett måltid. 67. Det är dröjt. Och den här är bland. Det är bara bröd med ketchup och en grätare sanne på lök och kött. Ba-da-ba-ba-ba. I'm eating it. Den är inte gratis när man är till McDonalds. Jag förstår nu när jag lägger samman kvitteringarna för alla inköpare. Så det blir dyrare än Domino's. Jag tror kanske det blir det. Så att donutarna ska bli god. Nu blir de bli lajburgar. Mörkare bakverken är vanlig på donuts. Vi får se vad den smaker. Men först må vi skylla gärn. Let's dig in. Jag tror inte jag ser så många grejer. Den här kändes inte färsk ut. Den blev tagit utav frysaren i dag tidigt. Jag skulle tagit den till frukost, då har den varit färsk. Dammit! Nu har jag lärt mig något nytt här. Ser det som står här. Överste linjen, då har den blivit tagit utav frysaren. Inte att den är färsk då, men som färsk, som så färsk så det går att få den i alla fall på McDonalds. Oh my god. Jag provar att öppna den i fel ände. Kaneldonut. Den här har jag blivit hintad om att det är digg. Han var bättre, men han var lite vassen. Och han dött ifrån varandra. No. Don't do it. You got too much to live for. Kommentera gärna ner under videon här nu. Kan du inte tro att jag prövde att äta liggande där?
En liten test for å se om dere faktisk ser hele videoen. Stort sett så ser folk bare 30-40% av YouTube-videoen. Men dere som ser hele, thank you. Det settes stor pris på. Jeg lager jo ikke videoene for at de bare skal bli sett 30% av. Sånn. Det var lunsjen. Nå begynner det å bli stinnbrakke her. Men vi har ett måltid igjen. Middag. For der har vi spart noen av de største jæklene. Sånn som double big tasty bacon. Og en ny sak som er kommet. Sånn meat and cheese stack. Den er glad du skal ete nå. For nå må jeg legge meg ned på litt. Uansett. Vi ser oss med middag. Liten update på hva klokka er. For deg som lurer. 14.39. Hvor skal vi nå? McDonald's! Ja! skal vi gå? Nå? Nå skal vi stå og kjøpe det siste måltidet for den utfordringen her. Altså da hele menyen til McDonald's. Jeg hadde ikke cookie, eller jeg hadde cookie når jeg var innom. Og kjøpte lunsjen min. Jeg fikk ikke den. Jeg har betalt for den. Corporate. I'm calling corporate. Så jeg får bare kjøpe den på nytt. Og hvis det går tom av en eller annen grunn, så får vi kjøpe noe annet. Such is life. Give me the cookie. Put the cookie down. Put the cookie in the bag. Siste måltid. Servetka. Og en big tasty bason. En Big Mac bason. Og en, oi, en bacon cheese stack. Og cookieen jeg glemte. Det var rett og slett en tragedie. Om vi klarer alt dette her på ett måltid, får vi se. Vi ikke akkurat forferdelig svolt akkurat nå. Klokka i hvert fall 19.25. Vi fortsatt på fredag den 22. mai. Vi kikker av med en big tasty bason. En dobbelt big tasty bason. Jesus, den her var diger. Det er bare å digge inn. Den burgeren er så jævla. Beklager. God. Det er med en lang margin det beste jeg har på McDonald's. Vi har kritikk for øken her borte. Der var hun. Hun sitter her og kritiserer meg. Hun ble litt misunnelig på all McDonald'sen, så hun måtte ha seg litt honnøy. Så når vi har fått ned dette her, så har vi gått gjennom hele menyen til McDonald's. Er det noe som har overrasket deg positivt så langt? Om det er noen burgerer som har overrasket positivt? Veggie McSpicen, den mente jeg mislikte tidligere, men den har klatret på skalaen min. Den var ikke så dum som gikk ut for å være. Eller som jeg ga den ut for å være. Forhåndsdømming, det er ikke en bra ting. I tillegg så var McFeasten bedre enn jeg husker også. Nå kommer den nye, nyeste tillegget på burgeren her, på menyen der. Den her er drøy. Det er i hvert fall nok ost på den. Cheese and. Bacon and cheese stack heter den her. Den er bacon på, og ost. I tilfelle det ikke var obvious for navnet. Smaksmessig, midt på treet. Jeg angrer fortsatt på at jeg ikke tok en vanlig chicken salsa i stedet for big chicken salsa. Jeg føler den kokken her. Dere ser ikke det. Når det står om det er tatt ut av fryseren, klokka 7 i dag tidlig. McDonald's åpner seg før 9. Hva gjør det i mellomtiden? Konspirasjoner. McDonald's Illuminati. Confirmed. Big Mac bason. Ser ut som en Big Mac det her. Med bason på. Jeg tror kanskje jeg foretrekker Big Mac'en uten bason. Nå skal jeg slutte å se bason. Bacon. Jeg skulle egentlig hatt dobbelt kupen til det måltidet her. Jeg er glad jeg flytter den til et annet måltid. Den hadde jeg blitt mektig. Med fire sånne digre burgere. Jeg sitter ikke helt optimalt for å få i meg mest mulig mat her i den store sofaen. Fremoverlent. Forresten. Det er måltidet her. Så mange kavarier. Skal vi smake på cookieen da? Oi. Ja, skal vi. Den var smuldrette. Det er jo faktisk en av de største overraskelsene i dag. I positiv retning. Stort sett så bruker sånne cookies å være ganske... Jeg vet ikke helt.
Veldig oljete. Det her var... smakte mer som en brownie. Positivt overrasket. Og nå må vi lage litt food porn, forhåpentligvis uten å søle. Engelskmennene, de dypper jo kjeksene sine i te. Jeg drikker ikke te. Den var litt hardere enn jeg trodde den der. Just de cookies, jeg mener. Det er juks. Det var en sundae med cookies oppi. For øvrig, stalltips fra meg. Sundae er noe ganske billig, jeg tror den koster 15 kroner eller noe sånt. Takk til deg. Kjøp en sundae og en cookie. Kan du ha cookien oppi sundaen? Det er nice! Slutt å prøve å fokusere på ansiktet mitt, det er ikke der. Jeg ble jo outraged når jeg kom til lunsjen, og så hadde jeg glemt cookien min. Så den har jeg betalt for den to ganger. Så egentlig en ganske dyr cookie. Men jeg forstår ikke poenget med at jeg har sundae og McFlurry. Hva er forskjellen egentlig? Forskjellen er vel kanskje at du ikke har ting oppi en flurry. Men så tok jeg en cookie oppi den, og så ble jeg jo egentlig en flurry likevel. McDonald's har steppet opp bestikk-gamet sitt, altså. Eggene her er jo drøyt. You could kill someone with that spoon. Albeit very slowly. Siste item for dagen. Min favoritt. Flurry. McOreo. McFlurry Oreo. Jeg skal også ha støtte den jeg hadde ute til jul. I den ene julvideoen min. Da åt jeg pepperkake McFlurry. Det var digg. Av min egen research. Så hvis dere ser på skjeier her nå. Grunnen til at de ser sånn ut er fordi de stikker den opp i mikseren, og så blrrr ned i. Det var offisielt hele meningen til McDonald's Norge. Der kommer han. 1944. Fredag 22. mai. Så da har vi brukt rundt 22 timer. Dette var da min... Nei, det var ikke det. Jeg har en 24-timers video før det her. Det var den 10.000 kalori utfordringen. Den knuste jo glatt her med bare McDonald's-mat. Her ble det totalt... så mange. Se, så her er det. Så mange kalorier. I alle måltiden til sammen. Jeg rekna rundt 12.000, litt over. Nå skal ikke jeg til McDonald's på en stund. Men det var godt. Det var det. Hvis dere har flere ideer til sånne 24-timers videoer jeg kan spille inn, så kommenter gjerne. Hvis ikke, så finner jeg på noe selv, og så får dere bare nyte den videoen i stedet. Så snakkes vi, som alltid, neste vek. Takk for meg.